Hjertelig velkommen tilbake til min YouTube-kanal. Mitt navn er Nørdakvinn, og i dag så er vi tilbake på adventure-appet som heter Chicken Gorge. Nei, jeg er egentlig ikke sikker på hva den appen er rette. Men yes, vi er tilbake på det kylling-adventure-mappet vår. Vi er gjennom her med Nørdakvinn, som er da kyllingen som vi spiller med. Og, oi, shit, kanskje vi skal her. Vi skal sikkert her, vet du. Å, herregud. Vet du, jeg er skikkelig spent på hva som kommer til å skje i... Hva som kommer til å skje videre nå. Her, skal vi se hva det er for noe. Shh, you found a secret. You know how the enchantment particles. Åh, ok, så stille. Ok, yes, jeg fant en hemmelighet da. Det er kanskje viktig at vi... Ok, supert. Det er vann her, da bare hopper vi rett ned. What is this red block matter? Could it be corruption? Ok, den røde blokkene. Ja, så spennende. Skal vi se, her borte er noe. That is eating away at the trees. Teleport back up, det skal vi ikke gjøre. Vi skal sikkert borte der, vet du. Og så er det ingen... Nei, ok. Ja, det er egentlig et ganske godt spørsmål på hvorfor det er rødt her. Det er egentlig et veldig, veldig godt spørsmål. Oi, her er faktisk skyene også. Nå er faktisk... Vi er så langt over skyene vi, at det er faktisk så høyt, ja. Oi, såpass. Skal vi se. Hopper vi rett over. Kom igjen, kompis. Der, vet du, jeg klarer det. Oi, og der, vet du, her spåner skeletten, så det er nesten savnet dere, kompis. Nesten savnet dere, jo. Ok, den skal bare få til å fighte. Det skal bare få til å gjøre. Bare fighte dere. Sånn, og så der jeg smekker deg ut, da. Ha det bra. Ok, videre innover her. Skal vi se hva er det her for noe? Et stort tempel eller en plass. Helpful hint. Det er ikke så veldig... Det har jeg ikke lyst på. Oi, her var det veldig mange. Der er også en spawner. Da må vi gå gjennom her. Skal vi se om vi klarer å få og ta ut den spawneren her nå. Der da. Der er en. Kjempebra. Nå er det veldig, veldig mange mobs med forhold til meg. Det er ikke så veldig kult. Men vi skal ta den spawneren her også. Der ja, der er den ut, og så var det en spawner til her en plass, eller var det bare de toene der? Det var sikkert bare de toene der, for nå er det veldig mange mobs satt til meg. Og zombies og videoskelettens, som har sverd tydeligvis. Kom igjen da! Bring it on, show me what you got! Nei, ok, det nå, der står de, vet du, der står de. De med de flammebillene. Ah, sant ja. Oi, der var det en til. Der var det en luring til. Jeg digger den her musikken, altså den her indiske musikken. Nei, ikke indiske, men den her kinesiske musikken. Den er egentlig ganske avslappende. Sånn, hva heter det? Relaxing Japanese song. Egentlig ganske tilfellig navn, men jeg synes det var egentlig bare veldig kul musikk. Det er ganske avslappende og deilig musikk. Så fløyte og sånn, så var det veldig... Nei, her var den spawneren til, Av den spawneren der, ok, da må vi bare springe, for den klarer ikke vi å ta ut. Da må vi bare komme oss opp. Da må vi rett og slett bare komme oss opp. Men det også var de her, vet du, de der hele program. Dere må bare ha dere unna. Dere må bare si ha det bra, for det går ikke. Beklager altså. Men dere får ikke lov til dette der. Det er ikke lov. Her er sånn også creepers også. Oi. Hvis jeg får til å explore dem sammen, så det er så... Ok, sweet. Da døde alle sammen seg. Da døde alle sammen. Instant health ting i tang 2. Oh! Ok. Ok, så vi tok ut spawneren der, det er ingenting lenger inn her heller. Men det ser ut som det er noe opp der. Og da må jeg sikkert gjøre noe parkour, vet du. Det som jeg selvfølgelig er kjempeflink i. Ikke sant? Oi. Ok, vi må bare gjøre det her nøyaktig. Der. Den flyr to ganger, altså hver eneste gang. Oi, et egg. Ok. Får vi egget? Nei. Nei, vet du. Nå kommer vi oss lenger opp. Ok, hvor høyt skal vi opp, egentlig? Nå begynner jeg å lure på hvor høyt vi skal opp. Ah, sweet. A gateway has opened nearby. Yes. Det har den sikkert. Det er den sikkert. Det er garantert den der som var lukket igjen i sted. Det er det sikkert. Vi får se hva som gjemmer seg her. Men det skjer her at det er skikkelig rødt her på bakken altså. Jeg lurer virkelig på hva det her er. Hva som er greia på hvorfor det her er rødt. Det gjør jeg. Så absolutt. Skal vi se, jeg skal ta dere ut.
Oi, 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 her er det nye monstre som, oi, de, hva i svarteste? Hva skjer med dem? Hva skjer, wow, wow, hva er det med dem? Har de få, dere, har ikke drukket noe nå? Dere har drukket noe dere ikke får lov til. Dere får ikke lov til å drikke sånn her. Dere er ikke gammel nok. Eller kanskje dere er gammel nok. Bare dere er kanskje litt for gammel nok til å drikke det. Her er det noe spennende også, vet du. Her er det noe spennende også. Skal vi se, jeg går en om gangen, da. Så jeg ikke feiler. Her må det vel være noe spennende. Her, vet du, her er rubyen. 3 av 4 pieces of ruby gem found. Collect more to upgrade the charter. Ok. Så det er mer, vet du. Det er mer. Ah, det er superkult. Det er superkult. Her, sånn. Ah, det er dem igjen. Åh, oh, det er dem her, vet du. Det er dem her. Dette var egentlig ganske kult. Spør meg. Oi! De kommer jo så overraskende. De kommer bare liksom rett oppi og på meg. Så det er liksom bare sånn skikkelig overraskende. De kommer og bare hopper over. Åh, herregud, det er så creepy her også. Men, vi tok han ut. Det er veldig, veldig bra. Det er superbra. Her er så creepy så. Hvis jeg får eksplorere med deg inn i. Der vet du, så eksplorerer alle sammen. Tar vi litt healing her også. Så, oi, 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 oi. Her var det ikke smart å komme seg inn. Eller gå ut, eller gå inn. Men jeg kan ikke komme seg ut herifra dem. Så jeg ser at de kan heller ikke slå meg. Smart, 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 smart. Ødelegger vi den, og så tar vi den her også. Så tar vi den her. Så jeg er sikker noe. Ok, jeg må ta oss og gå opp der. Ok, men først må jeg her. Det var siste også. Han lurte meg sikkert bare inn her, bare for å ta siste her. Men ja, vi fikk health potion, ok. Veldig, veldig greit. Jeg er egentlig veldig glad at du får sånn her. Det synes jeg er kjempekult at du får sånn her. Men jeg tror ikke det er bare på grunn av den her, altså. Jeg tror sikkert han lurer oppi der. Se her, ja. Ruby game. Nei, vet du. Hva skjer nå, tenker jeg meg. Hva skjer nå? For far, your health and damage increased. Increase. Ja, det er greit. Det er veldig, veldig fint. Vi fant alle sammen, så nå tror jeg det skal bli litt lettere for meg, når vi, sånn som vi har to med hjertet. Skal vi se. Der, vet du. Der skjer det. De tar ikke så mye hjertet heller, eller creeperne heller, så det er egentlig ganske kult. Det er egentlig også greit da, for da slipper jeg å dø så fort. Her har vi også en spawner også. Tar ut den her før det spawner noen. Så vi er først på dem. Eller så vi er først på det. Her er det ingenting spennende. Og her spawner noen slimes. Treesap heter de her. Treesap. What's up, treesaps? What's up, treesap? Whoop. Åh, tar dem ut. Wow. Vi må ta det største, så kan vi ta og ta dem minst etterpå. Skade dem noe da? Skade dem meg? De minste her tror ikke jeg skadet meg, men de største tror jeg, dem som jeg har svaret for dem tror jeg skadet meg. Dem som jeg er mest redd for i alle fall, for dem tror jeg skadet meg. Da har vi dem her igjen, Leaper og sånn. Leaper, det heter sikkert Leaper, den moden her. Eller den monster her. Penge mer. Man har en stor familie da. Og vi må ta denne spawnen her. Før det skjer noe. Oi, et kylling totem. Og her plutselig er det en sky inni. Det er en sky inni her. Og her er vi omringet av masse mobs. Herregud, det her er galskap. Det her er galskap. Hvor skal jeg begynne den da? Hvor skal jeg begynne den? Hvem skal jeg ta? Nå har jeg fått slowness på meg. Nå er jeg så å si død hvis jeg fortsetter. Ikke kult. Det kan være at det er på grunn av treesappene som slo meg. Så får jeg en sånn slowness potion på meg. Det kan godt være. Jeg tror det er det. Jeg tror det er dem som gir meg slowness potion. Ja, men nå, kjempebra. Nå er vi bare minst igjen, så nå kan vi bare ta og smekke dem ut. De gjør ikke skade på meg heller, så jeg kan bare enkelt rett bare ta dem ut. Skal vi se, der vet du. Se her, raskt i en fei. Langt vekk. herlig. Det er så godt. Men jeg må skru av dere her skyene, altså. Jeg må ta oss og skru av dem, for det var litt rart å plutselig finne skyene inni her. Det var litt rart. Tar vi bare ut. Men da, vann og spawner borte her også. Eller to fikk de kanskje spawner den borte her. Nei, det er slabs, det vet du, så det er ikke. Det kan. Ok, så han spawner på egen hånd, vet du. Det er sikkert noe greier under her også.
Ja, det er sikkert det. Ja, det er spawnersen der, så vi har egentlig ikke en sjanse å ta dem ut, så de kommer til å spawne. Men vi gir oss inn på første delen her. Når jeg tenker meg om, så minner meg fast denne musikken her om flåklippa. Nei, men det er Hundefossen. Lillestrøm. Nei, er Lillestrøm da? Nei, det er ikke. Limmehammer, kanskje. Lillehammer, hva var det? Og så kommer vi til cobwebs. Nei, det liker ikke jeg. Kan ikke gå rundt, det gjør det eller ikke. Ah, så kan vi stikke ut. Kom igjen da. Kom igjen. Nei, nei, ikke. Det der gikk så absolutt ikke. Weapon slash pickaxe er det her. Ok, vi kan ikke blikke noen annen blocks da. Kan ikke ta å gjøre, men det der gikk dritt altså. Kom igjen, Nørla Kvinn. Kom igjen da. Ok, vet du. Jeg tror kanskje hvis vi tar og tar ut spawnen her først. Der, så bryr vi oss. Å, herregud, nå har de sverd og skjold. Nå har de sverd og skjold. Å, Gud. Jesus. De har skjold og sverd. Å, herregud. Får vi til å ta det? Før de spawner. Det gjør vi. Der renner det siste. Vi finner alltid splash potion og healing inni her. Ok, nå, nei, søren nå, altså. Nå havna vi i denne fella her igjen. Eller ikke fella, men nå havna vi i denne kobben her. Jeg er ikke så veldig glad i å havne inn der, altså. Jeg er ikke det. Det er alltid noe trøbbel her. Fortsatt med kobbes, altså. Jeg er ikke glad i kobbes. Hater kobbes. Ah, så rett inn igjen, ok. Skal vi se, sånn. Jeg kunne kanskje ha klart å komme av utdannelse, så klart der, og så der, ja da. Det er klart det er suverent. You hear a small clicking sound nearby. Det vet ikke jeg om jeg gjør. Det kan gå til inn. Det kan være fullt mulig. Ah, så klart jeg akkurat ikke kommer over der. Men jeg er litt sånn, nå er jeg litt spent egentlig på å se hva som kommer til å skje. Her også er det noe. Nei, ok. Her er det sikkert noe spennende, vet du. Ja, jeg lurer egentlig litt på hvor jeg skal nå. Altså, sikkert oppi der, vet du. Det der jeg skal jeg over hit. Det ser ut som det. Jeg skal ta og skyte på den der. A gateway is opened. Ok. Der har vi en gem. Der har vi en ruby gem. Der har vi en gem. Den er løst på. Vi skal sikkert opp og klatre på denne statuen der. Åh, så var det akkurat ikke. Nei. Ah, søren så vanskelig her skal være da. Det er jo det. Skal vi se. Du er skuttet på. Og da er vi over. Og her kanskje var den gatewayen som åpnet. Jeg vet ikke. Det kan fullt av mulig. Men jeg prøver å gå her bare for å se først. Disable her, jeg tar ut denne spawneren der, og så... Ok. Hvordan skal jeg klare å hoppe der? Spør jeg bare. Hvordan skal jeg klare å hoppe der? Det der tror jeg blir et veldig, veldig vanskelig hopp. Det der tror jeg blir et supervanskelig hopp. A gateway has shut. Ok, det var ikke den der som åpnet seg. Det var ikke den, da vet vi. Du, det kan være den der! Og som har skyt. Ja, det kan jeg være! Men hvordan skal jeg klare å komme opp? Kanskje jeg klarer å komme over litt da. Jeg må bare ta og prøve å hoppe der. Som jeg klarer der. Har ikke en sjanse, eller vet du, jeg har ikke en sjanse. Hvordan skal jeg klare da? Er det over der jeg skal? Ok, så vi prøver på nytt. Hvis jeg tar og sprinter nå, og så bruker jeg den i stedet for å hoppe. Så kommer vi oss. Vi kommer oss kanskje litt, vi gjør det. Vi kommer oss litt høyt. Men jeg tror, det er liksom ikke. Vi er ikke der. Vi må, jeg vet ikke. Det blir vanskelig. Det var egentlig veldig vanskelig å gjøre det der. Skal vi se her nå. Vi må prøve å tenke ut på hvordan skal det her gå. Sånn. Ja, sånn. Så. Ah, ok. Vi må hit, ja, som hopper her sånn. Ah, ok. Så det er det som er greia. Aha. Så derfor vi ikke fikk det å klare å hoppe der. Da skjønner jeg det. Så skal vi sikkert slå på den der. Og så, da har vi, vet du. Da har vi den. Kjempebra, og gateways åpner opp. Da har han åpnet opp fra andre siden der, ja. Det har han. Superkult. Det er veldig, veldig kult. Det er kjempebra. Da må vi klare å komme oss ned igjen og sover. Hvis jeg kanskje klarer å ta et supermanøverhopp og klarer å komme meg over hit. Til foten av kyllingen. Så klarer jeg å komme opp hit igjen. Der.
På ett försök. Nej, klar nästan. Och så där ja. Väldigt, väldigt bra. Ah, det vet du, suveränt. Det där mästare och det klarte jag väldigt gott. Hör små clicking sound in distance. Ja, fortsatt. Jag gör det. Alltså jag hör det inte. Nu, okej. Vi måste säkert tillbaka, vet du. Vi måste det. Vi måste garanterat tillbaka. Här okej, okay, vet du, vi bryr oss inte så väldigt mycket om spawnern. Vet det. Ska kika om det var någon gömd tillbaka här, men det var det inte. Det har varit väldigt tufft så vart det i alla fall. A gateway has shut. Ikke si at vi må tilbake nå og gjøre det der. A gateway has shut. Det må være noe greier borte her. Så jeg ser at det noe ting bak her også. Så det kanskje der vi må gå. Nei, her var vi. Det kanskje her, vet du. Her det sikkert. Bortover her. Så vi må sikkert tippe noen knapper her, og så klarte vi ikke å hoppe der. Vi klarte ikke å hoppe der. Nei, at det går an. At det går an. Det var litt rart, det var litt artig. Det er ikke noe sånn Karate Kid Master her, altså, men det er veldig artig at vi ikke klarte å hoppe her. Ok, her vet du, nå kommer de. Nå er mobsa innstilt, ser jeg her, til å ta meg. Men de klarer ikke å ta meg sånn, dere klarer ikke det. Dere kan bare dream on. Bare drøm videre. Drøm videre, kompis. Drøm videre, for nå stikker jeg av. Nå stikker jeg av. Ja da. Å, herregud. Jaha, nå tar dere friheten med oss på den ghast. Jesus. Nei, men det her var egentlig veldig tøft, da. Det her var egentlig veldig tøft. Skal vi se om vi får ut den her også. Det er litt artig at den kombinerer litt damage, eller litt sånn... Hva heter det? Ferdig. Nei, hva skal jeg si? Det er litt artig at den kombinerer mobs eller monstre som flyr, som jeg kan skyte ned med bua mi, og som jeg kan ta med den kloa mi. Her er det med, vet du. What a perfect day outside. Jo, det kan jeg godt si. It's nice and windy. Quite perfect. It's windy like the north wind. Like the north wind. Let the dragon consume you. Her er vi tilbake med dem her, vet du. Sør nå. Nå er det... Den der er veldig irriterende, den der, altså. De som skyter sånne flammepiler, de er veldig, veldig irriterende. Ikke for at de er liksom... Det er bare for at jeg kan... At jeg... På grunn av flammene. Det er bare for at jeg... Det er derfor de er irriterende. Og der ble jeg spent opp av en creeper. Der sprang creeper meg opp. Jeg så ikke creeper den engang. Jeg så den ikke heller. Jeg så den ikke heller. Men da fikk vi i hvert fall bli kvitt av dem... Bli kvitt med... Da fikk vi i alle fall blitt kvitt de her monsterene som var her. Så fortsatte eventyret. Garantert en vanlig plass å bo der, vet du, til dem som har bodd der. Eller sikkert et hus, vet du, skal forestille. Her også, her er det med zombier. Klarer jeg å smekke dere ut av kanten? Hvis jeg klarer bare å dunke dere ut. Det skal jeg nok, det mener jeg så klar. Her også, er det lilypads som jeg skal på? Det der var ikke lillefeldt, så det var bua mi. Jeg skulle ta den her enn fjæra mi, men det klarte jeg ikke. Det klarte jeg ikke. Dette tror jeg kan bli vanskelig. Dette tror jeg kan bli veldig vanskelig. Vi får prøve på nytt, vi får prøve på nytt. Hvis jeg vil fortsette på en her nå, så fortsetter jeg på den her. Hvis jeg går på den her nå, sånn. Fortsetter på andre. Litt sånn som... Litt sånn som det her... Hva heter spillet? Det er app-spillet, vet du. Jeg husker ikke hva det heter. Nå kommer jeg bare på Roadrunner da, men det er ikke spillet. Quick Warp Back, det skal ikke. Vi skal i alle fall her. Jeg kommer ikke på hva spillet heter, vet du. Irriterende. Så irriterende at jeg ikke... Åh, nei. Ja. Det var irriterende. Roadrunner, hva heter det da? Speedrunner. Så at du hopper... Nei, vet du, glem det. Der er Gateways Opened in the distance. Og nå åpner den seg, vet du. Nå åpner den seg. Kjempebra. Nå åpner den seg. Nærmer oss bare, og det kommer bare mer og mer av den der røde blokkene. Av den netherracken som er der. Men det er vel sikkert noe eventyr som er inne her også. Ja, det er garantert. Ok, da vet du, vi warpet tilbake, og nå er vi her. Der er inngangen. Til den store plassen her.
Men vet du, før vi går inn i plassen der, det ser ut som en... Ok, det ser ut som en veldig, veldig utfordrende arena. Det ser ut som en veldig, veldig utfordrende plass å gjøre challenge på. Det ser veldig, veldig utfordrende ut generelt. Så før vi går inn her, så må jeg si tusen hjertelig takk for at dere så på episoden her av Avengers-mappet spillet. Jeg håper virkelig at dere liker det. Jeg i alle fall personlig liker det kjempegodt. Jeg digger å spille et Avengers-mapp, ikke bare game modes hele tiden. Litt artig å prøve litt unike ting, og det synes jeg dere, det tror jeg dere også har sett veldig stor pris på. Så det har i alle fall vært kjempekult om du kunne ha vist din støtte med å legge en tommel opp, med å ta og legge en kommentar. Så gjerne også abonner på kanalen, det har jeg satt en kjempestor pris på. Så får du ta og følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du ser linkene og brukernavnene på skjermen akkurat nå. Du finner dem også i beskrivelsen under videoen på hver eneste video. Så da håper jeg du får en riktig fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha det bra!